ved den mektige Ra. Presenterer vi til forlystelse og glede en eksotisk apparisjon stjålet fra et fjernt land. Vi tilbyr deg denne yndige ørkenens blomst. La oss inspisere ørkenblomsten. Hva? Nærmest en ørkenkobra. Du er ikke mye til slangetemmer, altså. Det er derfor jeg gir henne til deg. Nei, det er snilt av meg. Jeg vil ikke bli gitt til noen her. Slett ikke en arrogant oppblåspalassblære. Lar du henne virkelig snakke slik til deg? Du har altså å vise respekt for en prins av Egypt. Men jeg viser deg jo all den respekt du fortjener. Ingen! Nei, vent! Stå stille! Få av meg, Tabbe! Jeg krever å bli satt fri! Stå stille! La meg gå! Som du vil! Du der! Få henne tørr igjen, og send til prins Moses' gemakker. Hvis det gleder deg, far, vil min første handling som regent være å utnevne Moses til kongelig sjefsarkitekt.